I kveld så er det Jarlsberg trabane. Vi skal til. Det er ti løp på programmet. Stian. Ganske herlig V65-omgang også, både sportslig og spillemessig. Veldig fin runde. En hel del gode esteme, som du sier. Noen usikkerhetsmomenter, noen som ikke har starta på lenge, som blir mye spilt osv. Så så masse å ta tak i på forhånd. Mm, vi skal se hva Stian har funnet frem til oss. I den første avdeling så klinker du til med i banken. Ja, det er en sjansebanker i et relativt jevnspilt løp. Nå er han etter hvert blitt klar favoritt SJs tribute, men jeg synes at uh, han er spillbar. Sporet er litt langt ute. Uh, tok to vasse prøvestarter før start sist. Fikk tet, men uh, det ble tøff kjøring. Dette er runden igjen, så det, det ble en del intervaller underveis i løpet. Han ble trøtt til slutt SJs tribute, men jeg synes han samla seg. Veldig Han sto på helt inn til mål Kalmas. Det er en god hest. Han hadde ikke vært med på noe til å begynne med. Så uh, ja, han, han samler seg og kommer opp og blir nummer fire. Håper han kommer fint til og at han slipper å være med på så mye kjøring til å begynne med, så tror jeg rett og slett at det er en vinner. Bra, Vi hopper videre til den tredje avdelingen, hvor treåringen til Frode Hamre har blitt favoritt. Men MH Hotcash skal vi se litt på. Den har ikke fått det til i år så langt. Nei, Han har ikke det. Han vant Sørlandets treårscup. Vi kan ta en titt på det. Sørlandets En hel del gode hester med, og han vant jo det veldig, veldig lett. Så har det vært mye plunder og heft for MH Hotcash. Å slå take, en feilfri Take My Name. Det gjør han nok ikke, for den så hvass ut. Men samtidig så ble det galopp for uh, hans hiss. Jeg synes at det er en hest som har vært litt til oppmerksomhet. Om du skal gardere den store favoritten, så er MH slett en ordentlig bra hest. Og en hest med stor kapasitet som man skal ta på alvor om man skal gardere opp favoritten. Hva syns du disse galoppene har sett ut som? helt uh Yes ja, uh, Take my name er nok ikke så usikker som de to siste resultatene tyder uh, på. Så, um, det er nok en god favoritt. Men uh, så er det gjerne sånn at vi prøver å gardere noen av de store favorittene, og det skal jeg også gjøre i den. Uh, siste avdelingen hvor jeg føler jeg har en veldig formsterk er Helt uspilt. Og hvem er det Det er nummer sju, Gondansing, <laughs> som gikk veldig bra til mål i den siste Jarlsberg-starten. i Rødkledde Tengsareid søker seg utover i banen. Miefre selv gjennom BR av de to første spurtene til Gondansing når åpningen endelig kom. Den var veldig bra. Limerence kommer ut etter lang lang, lang, lang pause og er best i løpet. Men denne lange pausen Man vet liksom ikke helt hvor det står. Gone Dancing er i hvert fall veldig fin form og er for meg aktuelt tidlig om man skal begynne å gardere løpet. Da er det bare å gjøre seg klar til V65-omgang som starter klokken 18.15. Vi er tilbake klokken 17.30. Vi ses.